Ok, så kostymet mitt er godkjent for bruk, men det mangler fortsatt en del detaljer som jeg ønsker å ha på plass. Blant annet så ønsker jeg lys i toppen av hjelmen. Og jeg har alle delene jeg trenger for å få på plass lysene, men det må litt tilpassing til. For i den tingen som skal være på toppen, så skal det være 2 LED-lys der oppe og noen lys på undersiden. Jeg har de lysene jeg trenger, men de passer ikke inn i denne boksen. Så det jeg må gjøre er å tilpasse de her hølene. Men det aller største problemet blir denne switchen. Det er den som skal skru av og på lyset. Stangen går ned, så skal lyset være på, og når den går opp, så skal lyset være av. Det vil si at det skal sette en switch her. Og som dere ser, så er det ikke plass. Så det betyr at jeg må lage plass her. Ok, da har jeg filet ut hølene litt grann. Jeg synes ikke det ser så alt for gærlig ut sånn som det er nå, men jeg skal dytte litt grann sugru eller kintsuglu på siden, bare for å fylle inn. Jeg tenkte vi skulle ta en liten funksjonstest av lysene for å bare se om det faktisk funker. Nå har jeg koblet på batteriet til knappen og knappen til lysene. Så da, hvis jeg trykker på den, og husk at den knappen vil da være her, så når den stangen er nede, så vil stangen trykke på knappen. Så la oss si at fingeren min er stangen nå. Fungert som bare det. Ok, så rangefinder satt opprinnelig på den der fliken der, på den stangen jeg har fra før. Men den er jo da ikke hul, så jeg kan ikke trekke ledningen gjennom den. Så da har jeg skaffet meg en hul stang. Men den mangler den toppfliken, som dere ser. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre, det var å lage den fliken der. Det jeg har gjort, det er å limte 3 plater med ABS-plastikk sammen med superlim. Og så har jeg pusset det ned til cirka den der størrelsen. Jeg har også boret et høl, sånn cirka der hølet på stanga er. Så skal jeg lime den på toppen der, og så får vi se om det her funker. For å trekke ledningen inn til strømforsyningen som skal sitte inn i hjelmen, så trenger jeg et høl som går her. Det er allerede laget et spor, men jeg må frese det ut på noe vis. Så jeg skal begynne med å drille høl, og så skal jeg bruke dremmelen til å følge det her sporet her. Ok, denne stanga er bitte litt bredere enn den originale stanga, så det er ikke plass i hølet der den skal ligge. Så det jeg driver på med nå, det er å dremmel ut. Her er bitte litt grann. Da er det lurt å ha støvmasker på seg, for du vil ikke ha resin i lungene. Nå gjenstår det å kutte ut dette området, og mye ut av det tror jeg går helt fint, og særlig oppi her. Men det er denne lille fliken her jeg er litt redd. For den må være der. Når øret er montert, så skal den se sånn ut på utsida. Ok, nå har jeg sittet og pusset i cirka en time. Det er fortsatt litt igjen før at jeg får til å montere den, men selve formen er som den skal være. Knappen skal jo selvfølgelig stå motsatt vei, så det jeg skal gjøre nå er å drille høl her nede til ledningen. Det gikk bedre enn forventet å skjære ut hølet til bryteren. Så den er nå på plass. Du ser at han er nøyaktig plassert. Men dere ser kanskje noe rart der. Jeg har utvidet hølet, og så er det en plastikkdings som stikker ut. Hva er det for noe?
Her er da stanga, og i alle dager, stanga har også vært utvidet hølet på. Spennende. Det neste jeg har gjort, det er å lime lysene fast inni den her. Jeg brukte E6000 på de der lysene, og bare limpistol på de der 3. Jeg fant ut at det er mer praktisk å lime de fast i den enn i den saken som skal være oppå der. Og begge de her limtypene er mulig å fjerne hvis jeg skulle ha behov for det, men jeg tenker at når jeg limer på stanga av det, så er det ferdig. Så det som gjenstår her er først og fremst å få på plass stanga. Jeg hadde egentlig tenkt å utnytte de her skruehølene som er på metallet, men jeg fant ikke noe skruer som passet, og dessuten så går det ikke an å skru fast i noe på toppen. Men hvis den er så slakk, så blir den jo skranglet og ramlet av. Så jeg ønsker å sette den helt fast, kile den fast. Jeg har tenkt å bruke lim på den her, men bedre å være trygg enn å angre på noe. Og når stanga er på plass, så kan jeg lime på den, som skal være over lysene der. Før jeg kan lime på stanga, så må jeg trekke de her gjennom hele stanga og ut av det hølet. Og det er det hølet som utfordres, og det er derfor jeg har denne her tauet. I håp om at jeg klarer å få den ut. Jeg fikk til å tre den gjennom etter 2 forsøk bare. Jeg brukte faktisk en binders i det hølet, bare fisket den ut. Så det fungerer bra. Skal vi se om lyset funker. Ja da, de der 3 funker, og de 2 funker. Nydelig. Der var alt på plass, og det ser ut til å funke veldig bra. Jeg har litt småjustering igjen for å få det til å være helt perfekt, men det her ser veldig bra ut, altså. Men hvem som gidder å gå hele veien bortover dit for å ta stanga opp? Ikke jeg, så det fungerte veldig bra. Knappen skal jeg montere inn på gauntleten. Den ser sånn ut. Jeg har 2 stykker, og de er korrekt etter det vi ser i filmen. Så det blir bra. Jeg skal male tuppen svart også.